Heisan, gutter og jenter. Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag, gutter og jenter, tenkte jeg at vi skulle prøve ut det nye spillet som på hype. Der er da Sky Giants. Jeg har prøvd det sånn en gang, veldig kjapt. Det var vel på, var det streamen til Joakim, jeg tror? Nei, jeg tror ikke det var da. Jeg tror det var senere, men uansett da. Jeg tenkte vi skulle prøve dette her nå. Dette er et spill som... det er alle, jeg har sett det på Hypixel, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på om det er der jeg har sett det, men for en eller annen server da, så er det noe alle dette her, når jeg så Joakim Newbrook. Nå tenkte jeg ikke på Newbrook, men så, ja. Joakim Newbrook da, hadde spilt det på, på en video. Så uansett, folkens, jeg tenkte at vi skulle prøve dette her i dag. Da snakkes vi når game har startet. Alright, folkens, da er vi inne i gamet her. Retten og sletten. Det som er greia her da, er at denne svære big boyen her sånn, skal vi rett og slett bare passe på. Vi skal passe på at han ikke blir tatt. Det er the goal av alt sammen her. Noen av dere kjenner sikkert igjen game-moden, jeg vet ikke. Hvertfall, det her får du da penger da, ikke sant? Gullbukket får du penger da. Og da kan du da kjøpe deg dia-rustning og dia-pickaxe og ikke sant, sånne ting sånn da. Her er alla Skywars, du får sånne type ting som du får i Skywars. Bare at det er Sky Giant da, ikke sant, du skal passe på passe på fyrene da. Og når han dør, da dør hele teamet ditt. Da er det ikke noe sånn at da kan du spawne igjen, eller så da er det ikke noe slik at om han dør, men du finnes her i livet, så fortsetter du ikke å leve. Da dør du når han dør. Og derfor er det veldig, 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 veldig viktig å passe på han hele tiden. Da fikk vi oss en bra ting. Det er godt. Bare fortsett å mine litt av den, fordi det er greit å gjøre det. Der har vi den. Yes, der har vi den slemmen. Han er på her. Wow! Den oppbacken der var syk. Oi, shit. Klarer vi å ta den, eller? Hvor ble den da? Tok vi den? Did you guys take him out? Grr, fucking hacks. Ok. Noen som hacker her. Oi! Hvor er han? Står han? Han står der oppe, ja. Da må vi ta han, da. Hvorfor er det ingen som går opp til han? Det er ingen som gidder å ta han, ja. Det er ingen som går på han. Bra. Wow, den oppbacken her er syk, ass. Det var bra. Hæ? Han hadde dev! Han er død! Ja, han hadde en sånn ting over seg, hadde han ikke det? What? Han hadde en sånn der greie over seg, betyr ikke det at han er død? Jeg vet ikke, ass. Men det her var en dårlig runde for vår del, da. Vi har jo ikke akkurat gjort det beste her nå. Ok, nå går vi og kjøper oss litt bedre armor. Sånn, ja, nå kjøpte jeg en ting. Nei, vår... Du tuller med meg nå, ikke sant? Han er på der igjen. Ok, nå må jeg bare ha... Helvete banner, ass. Er det mulig? Dette går ikke bra for deg. Ja, men hva skjer da? Jeg er faktisk glad å kjøpe noe. Nei, ok. Nei, det er ingen som gidder å prøve her, tydeligvis, så... Nei, det her gikk veldig dårlig for deg. Det er ingen som gidder å prøve her. Nei, det er ingen som prøvde. Alright, folkens. Da er vi inne i game igjen. Fikk en veldig bra start her med Golden Apple allerede. Knudet av meg så mye, kanskje, men... Yes, så fikk vi pickaxe med en gang. Det er superbra. Det er bare alt vi kan få med her. Oi. Nice.
Prøv å få en bedre start denne gangen her. Kanskje vi får en bedre start også. Se hvor mye bra vi får nå. På masse bra her. Dias verd da. Det var en bra runde dette, folkens. Startet veldig godt nå. Oi. Det var feil knapp, faktisk. Ja, så det var en enemy. Jeg glemmer alltid å se hvilket lag jeg er på. Der fikk vi full rustning. Tenker jeg, ok, vi har litt eller annet som det er nå, så da bare fortsetter jeg å lage. Ikke lage, men da fortsetter jeg bare å... Er det du har det her? Sånn. Jeg er litt snill med han der. Kan jeg få litt. Ok, da må jeg egentlig bare begynne å sanke disse blokkene her sånn, så jeg kan få meg en... En rimelig kjapp bue. Og så tenker jeg egentlig at jeg bare går for å gjøre den samme taktikken som han fyren i den andre runden gjorde. Bare ta og gå på et høyt tre, og bare de må sanke masse... Hva heter det for noe? Ta masse liv på dem. Retten og sletten. Oi, kommer det folk nå? Oi, det var ett slag. Det var ett slag, det så var han der. Gutta, hva er det dere driver med? Var det ingen som gikk på han? Det er litt av en unusual. Det bowspammer, ja, det var hyggelig. Ja, bowspammer, det er jo ikke mulig å få gjort noe da. Åh! Åh, my god! What the fuck? Really, nigga? Hva skjer med meg i dag, da? Rampage? Kalles det der. Åh, han er ute! Hey, ser man det? Blue er nede. Er det noen flere blue igjen? Nei, blue er jo borte de nå. Vil du gå på meg, du da? Det var bra. Det var veldig jo jeg klarte å ta ut en hel base alene. Eller ikke alene, tror jeg, men... Ja. Men jeg klarte å få ta ut blå. Det er jeg egentlig ganske fornøyd med. Jeg klarte ikke å ta det alene, kanskje, men... Jeg synes jeg gjorde det ganske bra. Jeg synes det. Så uansett, folkens, gjerne legg inn en like om du synes dette var interessant og morsomt å se på. Gjerne abonner om du er ny. Så snakkes vi i neste video. Greit det. Ha det bra.